Ja, forholdet mitt til jakt og fiske er sånn intenst på en måte. Nei, jeg er i skog og ute med elv og sjø hele tiden, og jeg, det er det jeg liker, det jeg gjør på. Jeg heter Alexander, jeg er 16 år, og jeg kommer fra Etne. Vi er jo et dyr. Vi har jo alltid vært en del av økosystemet, og det kommer vi jo alltid til å være også. Jo, vi ser de store forandringene som regel. Det er bare å prøve å ha de positive forandringene, og ikke de negative. Før så kjente jeg jo nesten ingen utenfor Etnes grenser. Jeg har blitt kjent med ganske mange nye da, og det er bare kjekt det. Jeg har jo funnet en kompis her i Etne også da, driver med fisking og synes at det er litt spennende å være ute i skogen og gå og se hjort og sånn også. Det er nok umulig å bli helt utlært når det kommer til jakt og fiske, fordi at jeg har jo nye opplevelser hele tiden.